Skjønns.
Good morning. On behalf of FAFO East Forum, it's a pleasure to welcome you to this breakfast about the implication of Brexit for labor market regulations and employment relations in Europe. My name is Jon Erik Dølvik, and I'll guide you through this breakfast and introduce our prominent speakers in due order. After all the fuss about the possible economic and political impact of Brexit for what may remain of the United Kingdom, we are pleased to welcome Professor Paul Marchinson from Warwick University, who will introduce us to the possible consequences of Brexit for labour market policies in Europe. Paul is one of the leading scholars internationally, not only on British, but also on European employment relations, and I can't think of many people better suited to pursue such a task as we have asked you to do here today. The title of Paul's talk is Opening a Hole in Europe's Regulatory Floor, Brexit and Employment Relations. Please, the floor is yours. Thank you, Jon Erik. Good morning. It's a pleasure to be here in Oslo, although for us, something of a shock to have to walk here in the dark in the morning. My main task is maybe to throw some light, and throw some light on the repercussions of Brexit for possibly for employment regulation, labour market regulation elsewhere in Europe. And that's an issue that's been paid relatively little attention, the repercussions of Brexit for labour market or for employment regulation elsewhere in Europe. The UK is one of Europe's larger economies, one of therefore of its larger labour markets, and what happens in the UK after Brexit is likely to have implications for the remaining countries, the other 30 countries, of the European Economic Area. If after Brexit the UK dilutes or departs from the social acquis, that's the body of employment regulation which is derived from its membership of the EU for over 40 years, in pursuit of the business-friendly, flexible labour market model that the UK has long promoted, then it will probably become a source of regime competition, competition in rules and regulations for the other 30 countries of the European Economic Area. Something that's been described in debates as a Singapore effect, the idea of a low or light regulatory, flexible labour market regime as a means of securing competitive advantage. This effect would operate mainly indirectly through effects associated with trade and with foreign direct investment. So more flexible employment regulations and weaker employment standards are seen to be a source of competitive advantage in terms of conventional trade. And then a source of locational advantage in attracting mobile foreign direct investment to the UK, combined quite possibly with a low corporate taxation regime. The debate or analysis suggests that impacts in terms of labour migration would be less, but they would come from what we might call a displacement effect. So as free movement comes to an end in the UK, something that UK governments, both led by Theresa May and now by Boris Johnson, are committed to, then it's possible that migrant workers currently working in the UK from Central Eastern Europe or likely to look for, who would have been likely to look for employment in the UK will intensify their search for employment elsewhere in Northern Europe. However,
discussions on the impact of Brexit on the European regulatory floor of employment standards, I would suggest, are not necessarily that straightforward. So literature debates on the range of possible outcomes for the UK's own labour market regulation suggests a range of possibilities, indicated by the title of this article by Steve Coulter and Bob Hancake. Could have a bonfire of regulations, which we move to a very deregulatory situation, or it could be business as usual. And in that article, they developed the rationale for those two polar opposites. So my argument this morning is that there are several considerations that suggest that downward pressure on employment standards elsewhere in the European economic area is likely to be qualified or mitigated. The rest of my time has addressed three, or this is the menu, three issues. First, a brief recap on what is the European regulatory floor of employment standards. Second, four considerations which might lead us to think that downwards pressure will be qualified or mitigated. And finally, different possibilities arising from Brexit for the future trajectory or development of Europe's regulatory floor of employment standards. So the regulatory floor of employment standards derives from a mix of directives, agreements between the European level social partners, which have been given binding effect, such as the agreement on parental leave, and rulings from the European Court of Justice. It covers, broadly speaking, five main substantive areas: working conditions, including health and safety and working time; non-discrimination in employment, whether that's to do with personal characteristics or to do with contract status, temporary or part-time or full-time; reconciling work and family commitments; rights for migrant workers in terms of social welfare and for posted workers; and a set of collective rights to employee information and consultation, generally in terms of rights, for example, to information and consultation at European level in international companies, and in specific instances such as business restructuring and transfers of undertakings from one organisation to another. However, this regulatory floor has some already existing holes in it. What has been termed sometimes is porous. Things can drip through it, which compromises its effectiveness. And focusing on those that particularly involve the UK, most evidently, that's the UK's opt-out from the 48-hour weekly limit under the Working Time Directive. In some directives, there are possibilities to derogate from the standards established through negotiating collective agreements at national level or at branch level. That can also happen under the Working Time Directive. And the Temporary Agency Workers Directive is another case in point. Taking the Temporary Agency Workers Directive, it's possible to derogate through collective agreement from the core principle of equal treatment that the Agency Workers Directive sets out, that agency workers should be treated equally to directly employed staff. That's also possible. Derogation is also possible from that central principle if agencies permanently employ staff and offer them pay between assignments, the so-called Swedish derogation, which has been seen widespread use, and many would argue, certainly in the trade unions, abuse in the UK.
a complicating factor in terms of Europe's regulatory floor is the change in role of the European Court of Justice. Until the mid-2000s, so through the 1990s into the mid-2000s, rulings from the European Court of Justice invariably had served to strengthen the regulatory floor in certain areas, most notably equal treatment irrespective of contractual status and issues of gender equality. However, the Laval quartet of rulings, which came from 2005 onwards, and which upheld the economic freedoms underpinning Europe's single market, did so at the cost of compromising some national employment standards in northern countries, including the right to enforce the terms of collective agreements on posted workers through the use of industrial action, as will be well known to you, and the use of public procurement to ensure enforcement or upholding of collective agreements. Complicates the picture because in this sense, Europe's regulatory floor has become a source of corrosion for some national employment standards, as well as a source of reinforcement. So that was our recap, if you like, on Europe's regulatory floor. Now I want to move on to the four considerations which qualify or, as I said, likely to mitigate downwards pressure as a consequence of Brexit on that regulatory floor of employment standards. First consideration is that the UK, like other member states, has domestic regulations which exceed the floor, either deriving from UK laws which predate EU regulation and establish stronger rights. An example in the UK is the representation rights for workers under health and safety legislation, which predated the EU's regulation. Or because the way in which EU directives have been translated into UK law has been done in ways which exceed the minimum standards specified. For instance, on maternity leave, in terms of length of payment, or on right to request flexible working arrangements. Now, these reflect domestic political choices, which are unlikely to be reversed because of Brexit. They're features of domestic politics that are likely to endure. More generally, even if a government does want to disentangle UK from EU law, it will be a challenging task. That's because the UK has more than 40 years of domestic case law, which is very important in the development of legal regulation, which embeds principles which draw on judgments from the European Courts of Justice. They also draw on previous domestic judgments, so you have an interlinking of these two sources of legal authority. If you like, put colloquially, European Courts of Justice judgments have become part of the furniture of UK domestic law, and it's not easy to see which parts of the furniture they are. Second mitigating or qualifying consideration is if we look at wider developments internationally in employment standards. So the strengthening of individual employment rights under European or EU regulations, such as on equality, on rights to information, for instance, in business restructuring, on health and safety, are part of a wider international trend which can be observed across industrialized economies, embracing other major Anglophone economies, for instance, Australia, Canada, New Zealand,
although notably not the United States of America. So the UK's individual rights regime is part of this wider international trend, as well as being linked to European regulation, and also a product of domestic politics, going back to my previous point. For all these reasons, I would argue that it's unlikely the individual rights aspect of UK employment regulation is unlikely to be backtracked from. We're unlikely to see it being thrown into reverse. Third qualifying or mitigating consideration is domestic politics and preferences beyond Brexit. And here the fundamental choice after Brexit facing the UK is whether it stays close or moves away from Europe's single market. And as a consequence, whether it stays close or moves away from European employment regulation. One can identify three broad positions in the debate in the UK. First is maintaining alignment, i.e. staying close, with the existing stock of European employment regulation at the point of the UK's departure, but not necessarily committing to implement new or revised standards moving through time. That was the position of the government of Theresa May, and the position of that was adopted in the first withdrawal agreement, which was negotiated by Theresa May's government in November 2018, last year, with the European Commission. Second position argues that there should be dynamic alignment over time. In other words, the UK should stay close moving through time, which would mean incorporating new regulation, new European regulation, and revised European regulation into UK employment law. That's the position of the opposition Labour Party, and incidentally also the position of the Scottish National Party, which is the third largest party currently in our Parliament. The third position is that there should be scope for changed or lower regulatory standards from day one, from the moment that Britain exits the European Union. And that's the position of the Boris Johnson-led government that took office in the summer of this year. Helpful also, I would think, to say a word or two about the positions of employers, organisations and trade unions. Employers and organisations, including the main organisation, the Confederation of British Industry, have broadly speaking not pushed for a widespread deregulatory agenda. Their position has been closer to the position of the Theresa May government, whilst identifying a small number of EU or European regulations that they wish to see changed. The Temporary Agency Workers Directive is one of them, and the directive dealing with employees' rights when they're transferred from one organisation to another is a second, because that's bound up often with transfer from public sector to private sector under processes of outsourcing and subcontracting. But so it's, if you like, alignment with the stock of European regulation at the point of departure with one or two specific changes would be the broad position of employers' organisations. Trade unions are closely aligned with the position of the Labour Party, arguing for pressing for dynamic alignment over time. There have been some differences within the trade union movement over actual position on Brexit itself,
but the position on what the what should happen post Brexit is pretty much consensual, that there needs to be dynamic alignment. Finally, in keeping an eye on my time, I want to compare the withdrawal, the key features of the withdrawal agreement negotiated a year ago by the Theresa May government with that negotiated more recently by the Boris Johnson government last month, in terms of its implications for the direction of employment regulation. The crucial change is that the Theresa May withdrawal agreement included a commitment to protecting existing employment standards within the main binding text. So that was a hard commitment. That commitment under the Boris Johnson withdrawal agreement has been moved away from the out of the binding text into the non-binding political declaration. It becomes an aspiration or something we would maybe like to do rather than are firmly committed to. So it's a softer commitment. Moreover, the wording of the commitment has also been rephrased in weaker terms. Put differently, the Johnson government, because it looks to move further away from the single market than its predecessor, the May government, is moving more in the direction of embracing labour market deregulation. For that reason, the outcome, of course, of our general election next month in December will be crucial for this particular field, employment regulation, as well as more generally for the nature of the Brexit that will eventually arise. But the withdrawal agreement, Britain's withdrawal or exit from the European Union, isn't the end of the story. Because the UK then has to negotiate a new economic relationship with the EU, including a new trade deal. And at the start of the Brexit process, in the months after the referendum, the view amongst political and economic commentators would be that the exit agreement, the stage we're at now, would be the easy bit, and negotiating the new economic relationship would be the difficult bit. The first part has not proved easy, but that doesn't mean that the second part will not prove difficult. It's meant to be concluded under the terms of the exit agreement by the end of 2020. So if the exit is at the end of January, then in just 11 months. That's widely seen to be unrealistic. We don't know what will happen, but it's widely seen to be unrealistic. With those remarks in mind, if we look at across international trade agreements that have been concluded since around 2000, we see a steady growth, or analysts see a steady growth, in the inclusion of so-called social clauses, which address employment rights, environmental rights, consumer protections in trade agreements. In the employment field, these require adherence to internationally recognised employment rights and minimum standards, such as the core ones laid out by the ILO. The EU has been prominent in this development in the trade agreements it's negotiated with countries around the world. And in the EU's case, the employment environmental standards in the free trade agreements it's concluded have both widened and deepened. Widened, they've covered a wider range of issues under the employment chapter head or under the environment chapter head. Deepened, monitoring mechanisms have become more closely specified
inclusion of dispute resolution mechanisms and so on. Initially, these EU trade agreements and the inclusion of robust social clauses focused on the negotiations with industrializing and developing countries, such as the group of Caribbean economies. But they've recently extended to the EU's negotiations and conclusions of trade agreements with other industrialized economies, the EU-South Korea trade agreement being a recent example. Seems to me if we look at this development and think, well, what are the likely implications for upcoming trade negotiation after Brexit between the EU and the UK, then I would suggest that the UK's access to Europe's single market is likely to be linked, amongst other things, to how far the UK commits to shadowing Europe's regulatory floor in terms of employment standards. So the stronger the shadow, the more distinct the shadow, then the better the access to the single market, which is something the UK will be very keen to achieve, is likely to be. So, plenty to watch out for in the second phase of the Brexit process. Likely scenarios in terms of Brexit and the future trajectory of the European regulatory floor. I suggest there are three possibilities. One, it might open the way to a strengthening or augmenting of Europe's regulatory floor. Second is that there might be little change at all. And the third, it might actually prompt the embrace of a more deregulatory agenda at European level in terms of employment regulation. So taking the first possibility, here the line of thinking is that the UK has consistently opposed and tried to block employment regulation measures, and that goes all the way back to the fact that the original treaty chapter, social chapter in the treaty, was only adopted by 11 countries, as it was then, of the 12 member states at the Intergovernmental Conference in Maastricht, because the UK opted out. Hence, without the UK's awkward presence in the room, further progress would seem likely in strengthening Europe's regulatory floor. And commentators who take this view would point also to the renewed commitment to social policy, or including employment regulation measures, under the European Commission presidencies of Jean-Claude Juncker and now Ursula von der Leyen, including, for instance, the European Pillar of Social Rights, which emerged under the Juncker Commission. And although I don't think it does find favour in this corner of Europe, the von der Leyen proposal for a European minimum wage. Second possibility, little change. Here, we would note that the Commission has shifted away from its regulatory activism, which was associated with the presidency, above all, of Jacques Delors, since certainly around 2000. Indeed, under the Commission presidency of José Manuel Barroso, the Commission even embraced some deregulatory initiatives, such as the REFIT initiative, which was the idea that employment regulation should be reviewed in terms of the balance between the regulatory costs and the benefits the particular regulatory instrument promised. If we look at the reality rather than the rhetoric under the Juncker Commission, then there are actually rather few new
regulatory initiatives brought forward. Moreover, the balance of forces in the EU Council has shifted, particularly since Eastern enlargement, towards a more liberal, light-touch regulatory approach in the employment field and in other fields as well. Moreover, the UK, although the UK was often out there as the main blocking government, it did have its supporters in the council who were content to, if you like, hide behind the UK. Governments in other countries, in some other countries, therefore, might be willing or now prepared to take on the blocking role that hitherto has been assumed by the UK. Finally, might this actually prompt the embrace of a more deregulatory agenda? Might Brexit actually, and the pressures from Brexit in terms of downward pressure on employment standards, prompt the embrace of a more deregulatory agenda at European level? Here, the thinking is from commentators that this downwards pressure might provide the opportunity for employers' organisations and some national governments to push a deregulatory agenda for a lightening of the regulatory burden coming from the European level. And indeed, we might observe that the Commission, European Commission, already has what we might call a cookbook of deregulatory labour market measures, which were drawn up during the time of the crisis and then imposed as a condition of the financial assistance packages that were made available to countries in financial and economic difficulties, including Greece, Portugal, Ireland, Cyprus. So there are already proposals on the books that could be mobilised. My conclusion, therefore, bearing in mind the three scenarios and the mitigating pressures, is that Brexit is as likely to act as a brake on the strengthening of the European regulatory floor as it is to act as a facilitator of its future strengthening. Thank you very much. Susan Chang. Thank you, Paul. As always, just in time, and even better than that. Since I've also cheated a little bit in this part of our social science business, I've been asked to add a few words in Norwegian about why is this actually relevant for Norwegian working life debates. Og da går jeg over på norsk og skal være ganske kort. Det ene jo som Paul pekte på at gjennom EØS-avtalen så vi en del av dette gulvet. Det ikke alle som like imponert over det. Men det har jo to effekter for norske bedrifter og for norske arbeidsplasser. Det ene at man har løftet gulvet hos konkurrentland. Da vi gikk inn så snakket man om lavkostland i Sør-Europa, nå snakker vi om lavkostland i Øst-Europa, men det har ikke minst også gjeldt Britain, som har hatt trekk av det. Så det er en indirekte effekt, og som kan bli trukket ned gjennom konkurransen, som Paul var inne på. Det andre at det også har hatt noen direkte effekter. Vi fikk et brev i Europautredningen fra LOs sekretariat, som fastslo at på en rekke punkter så hadde jo faktisk disse reglene styrket norske arbeidstakerrettigheter. Enten vi snakker om virksomhetsoverdragelse, likestilling, likebehandling av folk med midlertidig bemanningsbyråansettelser og så videre, og som vi nå også ser når det gjelder behandling av NAV-klienter. Arbeidskontrakt. Allmenngjøringsinstituttet etter mitt syn en direkte import fra integrasjonen av det indre marked. Det var en løsning vi aldri hadde tenkt på i Norden. Den var ikke uvanlig i Europa, kontinentet.
Og LO krevde det som forutsetning for å gå inn I det indre markedet. Sånn at det kan man si, uten EØS-avtalen så hadde vi neppe hatt noe allmenngjøringsinstitutt I Norge, som en del som opprinnelig var svært imot og blitt veldig glad I. Punkt 2. Hvis, eller når, UK går ut av ikke bare EU, men også EØS, Og UK da Norges største handelspartner. Hvis vi tar med olje, nå der det mye olje, men det også andre ting som handler, så vil jo det kunne implisere en konkurransevridning I favør av selskaper som lokalisert I Storbritannia, framfor I Norge. Og vi har en del sånne bransjer, kommer til å komme tilbake til det, part med olje, gass, oppdrett, fiskerier, hvor det jo opererer I det samme territoriet, og hvor det konkurranse, og hvor vi har hatt tidligere overenskomster med britene om å ha et noenlunde likeverdig konkurransegulv, for eksempel I Nordsjøen. Gjenstår å se hva som vil skje der. Og skattepolitikken til de respektive regjeringene vil jo også virke inn på bedriftenes lokaliseringsvalg. For det tredje, Ja, vi kan se indirekte påvirkningseffekter av hva de resterende EU26 og fire EFTA-landene EØS hooked on. Hvordan de vil agere, det kan trekke litt I ulike retninger, men det en interessant diskusjon for Norge og partene I Norge med I disse diskusjonene. Om europeiske avtaler, om nye direktiver eller om endringer I gamle direktiver. Hva vil man kreve? Hvordan vil Norge agere I en sånn setting hvis man bekymret for konkurranse fra brittisk hold? Det fjerde, arbeidsmigrasjon, som Paul var inne på, har jo vært et stort tema I den norske EØS-debatten. England jo, Storbritannia jo en blant de største mottakerlandene når det gjelder totalt kvantum, et par millioner østeuropere som har jobbet der. Når det gjelder som andel av arbeidsstyrken så har Norge mottatt langt flere, men det mange der, og det ikke sikkert de vil føle seg så veldig velkommen, selv om de fått garantier for at de skal kunne fortsette å bli der, men vilkårene kan jo ikke bli så nødvendigvis så attraktive. Og så det nye migranter, og de vil jo se seg om etter nye destinasjoner som antagelig de anser bedre innenfor det europeiske fellesregimen når det gjelder sosiale rettigheter, arbeidstakerrettigheter, lønnsnivå og så videre. Så det kan jo ha noen noen effekter som man kan si på jeg så en av dem, vi skulle installere varmepumpe for noen år siden og der kom det jo to svært velutdannede og kompetente polakker så jeg, ja hvor kommer dere fra egentlig? Nei, det var et ekte par jeg jobbet 5 år I England tjente opp penger men planen var hele tiden å komme oss til Norge for vi vet jo hvordan det med velferdsstaten og lønnsnivå og sånt, nå har vi kommet hit nå har vi fått faste jobber her Skal ikke se bort fra at det flere som vil anse det som en god deal. Og det kanskje gunstig for Norge, når vi etter hvert ikke vil ha noe særlig vekst I arbeidsstyrken, og noen skal ta vare på oss som nå går I pensjon. Så det jo spørsmålet om, som det faktisk I ferd med å bli et brennende spørsmål I norsk diskusjon igjen, jamfør Fellesforbundets landsmøte, om Norges nåværende tilknytningsform til EU og det indre markedet den optimale? Eller skal vi gå for inspirert av England, Storbritannia, for å lete etter nye og annerledes løsninger? Etter valget I 2021 så vil det sannsynligvis komme en utredning både om handlingsrommet innen EØS-avtalen og om alternativer til EØS-avtalen. Da vil man se til Brexit. Hva slags avtaler England, Storbritannia har klart å forhandle fram, Kanada, Korea, Schweiz. Og det jo enkelte norske partier som veldig inspirert av brexit-prosessen, som ser til Kanada og de nye handelsavtalene som de venter at EU vil være ekstremt interessert I å være svært generøse I inngåelsen av, at det vil være både mer inngripende og bedre for norsk arbeidslivspolitikk. Det vil da I tilfelle være avtaler
som har vært noe av målet for brexit-prosessen, avtaler uten fri bevegelse av tjenester og arbeidskraft og personer og sosialklienter. Og det kan jo ha mange sider for norsk arbeidsliv. Mye kan vel tale for at når vi etter hvert skal leve mindre av oljeaktivitet og mer av å produsere grønne tjenester, produkter, som er mer avhengig av kompetanse, nettverk, samarbeid over landegrensene, at dette med fri bevegelse av tjenester og personer ikke nødvendigvis blir mindre viktig for norsk økonomi i årene fremover enn det har vært, også gitt utsiktene til veldig redusert vekst i den norske arbeidsstyrken. Det var i grunn de fire punktene som gjør at dette er veldig interessant. Jeg tror de fleste britter, vi følger jo Premier League tett, men vi følger også Brexit tett. Og så er det noen som sier, ja, men Schweiz er jo et annet alternativ, og Schweiz har jo da prøvd å gjøre det britene har gjort før. De forhandlet i 10 år for å få en alternativ tilknytning med aksess til det indre marked og begrensninger i fri bevegelse. Det fikk de ikke. De er underlagt det samme fri bevegelsesregime som Norge er, men uten tvisteløsningsmekanismer og sosial dimensjon. Så det er klart at vi har alle grunner til å følge med, og da skal vi slippe de norske partene, invitere dem fram her, og vi er spent på å høre hva deres organisasjoner og deres, på vegne av deres medlemmer, hva dere har tenkt rundt dette her. Da sier vi velkommen til Peggy Følsvik, Hessen-Følsvik, nestleder i LO, krevende navn, og Nina Melsom, arbeidslivsdirektør i NHO. Det blir også spennende å se, har dere noen ulike vurderinger her? Men dere er jo trent i sosialdialog på europeisk plan, så... Oi, oi, oi. Ja. Jeg tror at det er mest naturlig, ikke av høflighetsgrunner, men andre grunner, at dette først og fremst vil berøre norske bedrifter og arbeidsgivere i utgangspunktet, og derfor slippe NHOs representant til først, wow. Og så kan LO tenke på, ja, hva skal vi, hvordan skal vi agere i forhold til dette? Vær så god. Dere får et par-tre minutter først til å liksom komme med noen generelle synspunkter, og så kan, håper vi at dette kan bli en samtale som glir ganske fritt. Vær så god. Tusen takk. Vi må jo starte med å kommentere at nå har vi brutt tradisjonen allerede, så det er jo noe nytt at NHO får starte opp. Det lover godt. Det er ikke det, din ikke. Jeg har lyst til å starte med å takke for et veldig spennende innlegg. Og det er jo, vi snakker mye om brexit, men kanskje ikke så mye om hva det betyr for arbeidsregulering. Så det er jo spennende i seg selv, og det er jo absolutt viktig å bruke tid på. Og det er jo interessant å høre hva er det, en analyse av hva som kan skje i Storbritannia ved exit, men også hvilken betydning det kan få for EU og arbeidsmarkedsreguleringen i EU. Og så tenker jeg at sagaen rundt brexit, den vil nok trolig fortsette i mange år. For etter at denne skilsmisseavtalen forhåpentligvis kom på plass, så skal jo det langvarige forholdet mellom EU og Storbritannia avklares. Og hvis det kaoset som har rådet hittil er talende, så kan vi nok vente oss mange år med forhandlinger og diskusjoner. Og det betyr jo ikke bare usikkerhet for Storbritannia og EU, men også for Norge og norske bedrifter. Storbritannia er vårt største eksportmarked. Opp mot 20% av det vi eksporterer går til Storbritannia. Når det gjelder import, så ligger det på 7,5%, så bare det også er nevnt. Og for våre medlemsbedrifter så er det klart at de lever av forutsigbarhet. Og de må ta valg om investeringer basert på langsiktige perspektiver. Og uten forutsigbarhet så er det krevende å skulle satse og investere.
Derfor brexit vanskelig for å ha stor betydning for NHO. Så vi jobber for å minske denne usikkerheten som følger av brexit og for å avhjelpe de ulempene de måtte kunne stå overfor. Og den jobben kan vi selvsagt ikke gjøre alene, den må vi gjøre sammen med regjering, Storbritannia og EU. Når det gjelder forholdene i Storbritannia, så utelukker vi ikke at utmeldelse av EU kan få negative konsekvenser for britiske statsborgere, selv om vi ikke har fått noen signaler som tyder på det foreløpig. Det har nok også vært bra for Storbritannia og britiske arbeidstakere at de har vært en del av EU, for EU har jo vært en garantist for bedre arbeidstakerforhold. Per i dag så har vi få britiske arbeidstakere i Norge. Jeg fikk sjekket opp det, og det ligger på 7800. Og alle disse har veldig høy, altså det høy sysselsetting blant de britene som i Norge også. Det jo ikke, det ikke gitt at vi kommer flere når tilgangen deres til vårt arbeidsmarked blir dårligere. For da vil de jo bli behandlet som tredjelandsborgere. Og vi har et regelverk som sikrer at de skal jobbe under gode forhold i Norge. Vi har et godt arbeidsmarked i Norge i dag, og det tenker jeg at vi fortsatt skal ha, med eller uten Storbritannia i EU. Vi skal holde på våre prinsipper uavhengig av britisk arbeidskrafts eventuell inntreden i Norge. Og jeg har tro på at vi gjennom god treparts- og topartsdialog fortsatt skal klare å sikre et seriøst og godt arbeidsliv uten sosial dumping og med gode lønns- og arbeidsvilkår. Det må vi få til. Det var en sånn kjapp innledning fra min side. Ja, da går ballen over til LO. Dette hørtes jo fint ut, men dere ser antagelig en del skygger her. Ja, det klart det. Brexit jo dramatisk på mange måter, og det har jo etter hvert nå strekt seg ut også i tid, og vi jo selvfølgelig opptatt av å følge med også på det som skjer i Europa, brexit som en del av det. Det gjelder jo både de økonomiske konsekvensene, men ikke minst de samfunnsmessige konsekvensene av det, og da først og fremst selvfølgelig med utgangspunkt i Norge og norske arbeidstakere. Og vi har jo lenge vært opptatt på å forberede oss på brexit, og følger jo også nøye med på hva dagens regjering gjør i så måte. Og som det har vært sagt, Storbritannia jo vår største handelspartner når det gjelder varer. Når du tar bort olje og gass, så det, tror jeg, nummer tre eller noe sånt. Så det klart at brexit kan jo få store negative konsekvenser for norsk eksportindustri, og dermed også for arbeidstakere, arbeidsplasser i eksportindustrien vår. Og så har vi snakket mindre om konsekvensene for arbeidslivet og arbeidstakerne, og derfor så synes jeg det veldig bra hvis man nå setter søkelyset også på det, at vi får en anledning til å diskutere det, og jeg har lyst til å si takk til Paul Magnussen som ga oss et godt oppspill til å gjøre akkurat det. Og så tenker jeg at før vi liksom begynner å gå inn i konsekvensene for arbeidslivet, så er det lurt å trekke kanskje noen lærdommer ut av det som vi har sett i forhold til prosessen i England. Og den første lærdommen tror jeg må være hvor utrolig krevende det å endre på så omfattende avtaler, og den usikkerheten som det skaper i England og i UK nå. For egentlig, som vi sagt her, så det jo nå bare i skilsmisseforhandlingene. Selv etter så mange år, så man jo ikke kommet til det punktet at man skal begynne å forhandle om hva som skal gjelde videre fremover. Så det tenker jeg viktig å ta med seg. Og lærdom nummer to, det handler jo om kunnskap. Det at britterne faktisk ikke har visst
før de gikk inn I disse brexit-forhandlingene, hva de egentlig ville med utmeldingen sin, med utreden sin. Og I hvert fall så hadde de ikke, så visste de ikke hvor de ville hen. De hadde ikke avklart det I noe som man kan si det kan være et rimelig avklart flertall I folket. Da. Og det ligger jo også til grunn for at dette har tatt så lang tid. Vi var I England I fjor, jeg ser litt på Jan Olav her, han var vel også med I fjor, trent på denne tida og fikk en liten innføring I både fra TUC, fra ambassaden, men også fra det fra, på en måte finansmiljøet I England. Og det var jo interessant, men det som jeg synes var minst ikke interessant var jo å gå ut på byen og snakke med folk, og den frustrasjonen som du møtte hvis du gikk ut på en pub og prøvde å spørre deg om brexit, for det var jo brexit på alle TV-skjermer I alle kanaler. Og det eneste du møtte var en sånn generell sånn trøtthet på dette politiske spillet. Så det å få deg I tale om hva jeg tenkte egentlig dette ville få for konsekvenser av den jævlige britta, var omtrent helt umulig. Det var en sånn oppgitthet over politikk og det skulle ta stilling til politiske spørsmål generelt som var helt påtagelig. Så det tenker jeg også en sånn konsekvens I forhold til rett og slett demokratiet som viktig å ta med seg. Takk for det. Det var spennende innledende markører. Nå det litt opp til dere om samtalen vil gå av seg selv. Eller om dere avhengig av en tredjepart for å ha dialog. Men jeg har forberedt noen tilleggsspørsmål, og kunne kanskje være interessant å høre hvilke bransjer det dere egentlig tenker på når dere ser for dere at her kan det bli vridninger I konkurranseforhold. Kanskje utflytting av norske bedrifter eller brittiske bedrifter som lokalisert I Norge eller amerikanske eller andre som sier ja, nå det mer interessant å dra til England, Storbritannia. Hva snakker vi om? Man bør jo kanskje starte med å si hva det Storbritannia, hvordan på en måte deres BNP, og finansmarkedet jo viktig I ja. Storbritannia. Hvilken grad liksom finansmarkedet altså lønns- og arbeidsvilkårene I finansmarkedet blir påvirket av brexit det jeg nok mer tvilende til så det jo bilindustri og så det vel leverandørindustri og så det legemiddelkjemisk industri for Norge så det jo selvfølgelig leverandørindustrien og offshore og jeg kan jo nevne der at allerede der har vi nå et spørsmål som vi hva skal jeg si strevmelig eller litt bekymret for og det jo hvis det blir en hard brexit så har vi en del briter på korttidsopphold I Norge som avhjelper inn mot leverandørindustrien og det der både de tillitsvalgte og ledelsen bekymret for, betyr det at de ikke kan komme til Norge og jobbe. Det vil få ganske store konsekvenser for leverandørindustrien, for der har ikke vi noe regelverk som har på en måte midlertidig hjelper oss, så da går de rett inn på tredjelandsregelverket. Men Norge har jo vært flinke til å gi egentlig fritt leide til alt som heter eksperter og amerikanere og sånn I oljebransjen før, skulle det... Ja, og det jo det vi dette jo, nå skal vi ha møte med regjeringen om dette, fordi ja. At frykten på en måte at hvis, må man søke, hvem skal man søke for, vil dette påføre forsinkelser? Så det noe vi må kartlegge, så det liksom en sånn første ting som vi sitter og strever litt med. For LO-medlemmene og forbundene? Ja, det jo akkurat samme problemstillingen for den siste saken som Nina tar opp her. Ja. Samarbeider jo vi faktisk, for det jo en utfordring både for forbundene sine medlemmer, for vi har jo også faktisk brittiske borgere som kommer opp I akkurat den situasjonen som ja. Nina snakket om her, som gjelder våre forbund, som medlemmer I våre forbund, men det konsekvenser for først og fremst leverandørindustrien da, I dine spesielle saker. Men jeg tenker her jo... Her jo mange andre områder også som kan bli berørt. Det var jo nevnt fisk her for eksempel, som med den utviklingen som vi ser innenfor oppdrett for eksempel. Og sånn som den teknologien utvikler seg, så det jo ikke lang vei fra Norge til England. Det klart hvis vi skulle få det som antydet her, at det ikke skulle bli et slags race to the bottom, så vil jo det kunne innvirke på mange
på mange områder. Det blir kanskje I hvert fall ikke noe grunnrenteskatt på norsk oppdrettsindustri. Nei, det kan jo hende vi får andre problemstillinger å diskutere enn det. Men det klart, vi jo også I kontakt med brittisk fagbevegelse, og det verdt å merke seg at brittisk fagbevegelse jo I utgangspunktet imot brexit. Vi har hatt en god del dialog med dem, ikke nødvendigvis offisielt, men også bilateral kontakt. Men først og fremst så jobber jo vi mot brittisk fagbevegelse gjennom ETUC, altså den europeiske konstruksjonen vår da. Så, men det jo, deres frykt jo disse effektene dette kan få for rett og slett å senke standarden, en politisk villa deregulering som vi så her som liksom Boris Johnson sin uttalte politikk på dette også. Så der jo veldig bekymret for hvor dine verden nå går. Der tenker jeg jo også det du sier, sa Peggy, I forhold til kunnskap. Altså det klart at det å få mer fokus på hva det betyr for opprettholdelse av arbeidsplasser, for konkurransekraft og for arbeidstakerrettigheter som sådan, at vi kan bruke denne anledningen til å få mer fokus på det. Det tror jeg en side ved debatten som vi trenger også I Norge. Så dere har et lite sånn forarbeid til den utredningen som skal komme dere nå med brexit som case altså. Men for å spinne litt på det, dere uttrykker en viss uro, det kan oppstå noen problemer, men britene jo gamle venner fra krigen og kongehuset og alt sammen, altså. Hvor vanskelig blir det? Men har dere noen krav eller en agenda I forhold til regjeringen om når de skal begynne å forhandle handelsavtale med Boris Johnson? For la oss anta det blir Boris Johnson. Altså, Erna mot Johnson. Ja, men det som så vanskelig oppi alt dette her jo at vi vet ikke. Vi vet ikke hvor dette ender hen. Vi vet ikke når det skjer. Vi vet ikke hva som vil være innholdet I det som kommer. Så det, jeg synes på noen tidspunkt at det vanskelig. Det ikke utgangspunktet. Vårt må jo være den norske modellen trepartssamarbeid og at vi faktisk kan jobbe sammen trepart også opp imot de utfordringene som dette vil kunne gi oss. Og vi har jo hatt og har også tett dialog I så måte. Det skal vi nok være helt sikre på at vi også har videre. Men usikkerheten jo det absolutt vanskeligste, vil jeg påstå. Og så hadde jeg bare lyst til å ta med, før vi slipper helt dette med arbeidstakerrettigheter. Vi har jo sett ifra, blant annet min tidligere bransje, fra luftfarten, at den dumping av vilkår faktisk skjer allerede også innenfor EU, sånn som det I dag. Når vi ser på flyindustrien, for eksempel, sånn som det etablert seg I et land. Ryanair startet, og så fulgte Norwegian på, og nå jo også SAS igjennom med sitt sales-selskap, ikke sant? Sånn at igjen så handler det jo om politikk innenfor dagens ramme også, og så kan dette selvfølgelig skrus enda lenger. Tilbake til hva våre bedrifter opptatt av, så det jo litt som jeg sa innledningsvis, at det uforutsigbarheten. Og det går utover investeringslyst og evne, egentlig. Sånn at det jo på en måte litt der vi forløpig, og det der vi har fokusen. Og så vil jo sikkert dette etter hvert flytte seg. Og sånn sett så jo et sånt seminar som dette også fruktbart, for det gjør jo at vi nettopp gis mulighet til å reflektere litt videre. Men det jo også noe med at, litt som Peggy sier, at det jo på en måte minimumsrettigheter I EU per I dag også. Man har jo dette handlingsrommet. Så det jo viktig. Altså, det jo forskjeller I dag også. Det må vi på en måte ta med oss. Og jeg tror vel at det man har sagt, det vel at en hard brexit kan få et konsekvens for brittisk BNP på mellom 6-9% eller noe sånt på spådommen. Så hvor dramatisk det blir, det jo veldig krevende å si egentlig per nå. Men dere vil sikkert få lang tid. Altså det tok 10 år med Schweiz. Og hvordan EU 26 vil agere I forhold til brittene.
når det gjelder å presse på standarder og så videre, så vil det hende, kan det godt hende at den utredningen kan være relevant fortsatt, også I forhold til brexit. Men jeg tenkte på, der har vi jo da en EFTA-pilar I EUS, som vil være en parallell forhandlingsfront for Storbritannia. Har man noen strategi, har det vært diskusjoner der om at man skal for eksempel, slik Paul var inne på, kreve at europeiske standarder skal videreføres, eventuelt mer dynamisk tas inn for at man skal gi aksess for britene til den EFTA-delen av EØS-markedet? Eller vil vi her bare dilte etter EU og egentlig vi kan slappe av og vente til de store ferdige? Det... Ja, jeg tør ikke å gi meg ut på å svare Nei. På om de diskusjonene har vært oppe. Jeg tror igjen at vi I et sånt limbo fordi at nummer en, man vet ikke hvor man vil hen, og nummer to, man vet ikke når dette vil eventuelt sette I gang. Ikke sant? Så jeg tenker dette av de tingene som vi må ha veldig tydelig på dagsorden vår fremover. Og så det jo litt sånn, vi har jo hatt noen runder med dagens regjering også I forhold til nettopp dette så mye omtalte handlingsrommet, for her hjemme så handler det jo også om politisk vilje til å utnytte den situasjonen som vi I dag, ikke sant? Og igjen tilbake til luftfart, så har vi jo sett denne regjeringen som skylder på EØS når de gjør endringer I forhold til treilandsborgere. Vi gikk jo til sak mot regjeringen fordi de endret utlendingsforskriften I så måte. Og den saken tapte de faktisk. Det var ikke lovverket som sto opp mot hverandre. Det var politisk vilje, og så gjemmer de seg bak EØS-avtalen. Vi har sett det gjennom dette Hjelmeng-utvalget. Vi har sett det nå I NAV. Så det noe med at vi har en regjering som til å påstå ikke så fremoverlent heller I dagens regime. Da. Ja. Så det også en utfordring for oss. Nå får vi en liten utfordring også. Jeg jobber gradert for tiden, og det kan ha noen konsekvenser. Det kan ha konsekvenser at man for eksempel glemmer små deler av programmet. Vi skulle hatt mulighet til some questions for Paul, men jeg foreslår, I suggest that we now open for 3 questions from the audience to Paul and to you together. So Paul, if you come up. And then we can have a final comment, and I'll ask you a question before that about some other aspects of this. So please, better late than never, 3 questions. Please be brief and ask questions. Tell who you are, and you can collect Paul. Yeah. Yeah. Speak in the mic. Du går dit. Because this is streamed for the bigger audience out there. Thank you. My name is Eileen Hoffman. I'm retired from this statistician. Given that the influx of workers from other member countries in the European Union has been an important element in the Brexit process, I wonder if after the Brexit, will the commitments that Norway, the UK and the EU has made under the General Agreement of Trade in Services, Mode 4, have an impact on how people, on the possibilities for workers to move between these 3 economic units and their interaction with other economic units. Thank you. Thank you. Then we have the Foreign or Ministry of Foreign Affairs over there. Yeah. You need the mic. Thank you, Professor. I'd like to pick up on your... The Strømmes. If you want to go to the bed, you... No problem. Thank you, Professor. I'd like to pick up on your point about the European Union's free trade agreement positions. How they have evolved. First of all, what has been the UK's approach to these discussions internally when the European Commission forms its global trade policy? Secondly, what, in light of that, would you think would be the
potential change of the European Commission's position after the UK departs. And I'm referring particularly to President Macron's cover story in The Economist recently about potential and unfulfilled potential of the European Union as a global player. Thank you. That was all. Two questions for Paul, and you may add as you feel for. My mic's on. Yes. Okay, thank you very much for the questions. I am not not familiar with the specifics of the mobility arrangements under the GATT arrangements. The UK's position more generally in terms of the evolution of a different migration policy is moving towards equivalent treatment for EU nationals and non-EU nationals, and based towards a more Australian-style point system. Now, what the implications are of that for specific mobilities that you refer to, then I'm afraid is not something I'm able to comment on. The UK's position in the EU's negotiation of trade agreements has been, if I understand it, should we say less robust than, for instance, the positions coming articulated by President Macron and some other European partners who are more close to President Macron's position. Of course, the UK argues for upholding ILO basic core labour standards, but in terms of some of the strengthening and deepening, it's not as enthusiastic as Macron and some of the other European partners have been. I mean, the implication is that this might be an area that becomes a little more robust in terms of the EU's negotiating position in relation to third countries. Hence, one might expect the EU's position in relation to the UK to also be a little more robust than what it might have otherwise been. Then I continue in English, because the final question I'd like to pose to the social partners is, what kind of lessons from the Brexit process so far do you think Norwegian actors should draw from what they have seen when rethinking Norway's position in Europe? I said it in English, Paul, in case you would have reflections to add. Da kan Ello begynne. No, as I started, I think the most important thing is that we should know where we are going before we start walking. So I think the results of the of our union's landsmøte this autumn, when it comes to seeking more information before we move forward, and also to learn from Britain and to learn from Brexit, is important. I think it's a good way to approach a very important question. Thank you, Nina. Ja, jeg tar på norsk. Jeg er enig med Peggy. Altså, jeg tenker at det kunnskapen og det å på en måte analysere hva som kan skje før man tar en beslutning. Og så tror jeg faktisk at noe av lærdommen jo hvorfor skjedde dette i Storbritannia. Ikke sant? At vi må ta innover oss som, og det gjelder både LO og NO, at vi må ta over regjeringer, ikke sant, i denne trepartsdialogen, at det jo innenfor arbeidslivsområdet at de vanskelige EU-EØS-sakene kommer opp, og det at vi sikrer at vi har god dialog, og at vi finner kompromisser som begge parter kan leve med. Og det litt viktig for meg å si også, fordi at hvis man tenker at bare den ene parten får gjennomslag, eller den andre, så blir det konflikter. Og det blir lagt merke til, og da evner man også veldig fort inn i rettsapparatet. Så jeg tror at mitt råd vil da være at det samarbeidet vi har, det må vi dyrke. Paul, you like a final comment? I would agree it's
it's important to be informed about where you're likely to be going. And in that sense, discussion, review, reports have a very important place. Because the risk is, if you're not informed, then the issue becomes a lightning rod, if that translates, for all other discontents. And then one of the consequences is the other discontents do not get an address because the UK's political system has become essentially paralysed by the Brexit process. The one other comment I would make, and it's easy to make with hindsight, but in the UK, and I don't think the UK is alone in this, essentially domestic problems were too easily blamed on Brussels or on Europe. And that's come back to have its effects in the UK. So be careful on always externalising the blames for what are often domestic rather than European problems. On that note, I think we can say thank you to the panel. This was enlightening and knowledge enhancing. Very good. And thank you to the audience.